Ikke noe Pål? Nei, dette er Tino. Ja. Hva skal du og Pål? Nei, vi skal grille nå, tror jeg faktisk. Ja, deilig, deilig. Ja. Feire seier med grill. Hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, det er en første omgang med to veldig, veldig lette og irriterende baklengs. Skaper vi jo sikkert i hvert fall tre sjanser, så er det ganske store. Men jeg synes vi mangler helt intensitet i spillet vårt, både med og uten ball. Så det er en skuffende omgang, så vi helst skulle gått inn med 0-0, men vi går inn og ligger under 2-0, og så er jo andre omganger helt motsatt. Ja, for hva skjer som, altså som trener når dere ser at det er 1-0, på overtid kommer 2-0? Hva vurderinger gjør dere da? Ja, vurderingene vi gjør at her må vi gjøre noen bytter, for det her, det er ingen intensitet i spillet vårt, så vi har gode spillere på benken. Vi har jo stor bredde i stallen, føler vi. Så vi er ganske klare på at vi må gjøre noen bytter i pausen, og da gjør vi to. Og så vi er ganske klare at vi skal gjøre ett eller to til ganske kjapt. Og så vet vi jo at får vi 2-1 her med så mye folk og det trykket der er, så kommer Odd til å begynne å skjelve igjen, og det er sjanser på en måte å redde oss inn her, men vi har jo satt oss i en veldig vanskelig situasjon etter første omgang. Mm. Du sier det litt selv, men hvor mye av æren vil du gi stadion i dag, fansen? Nei, jeg er veldig stor. Spillerne og fansen, vi har jo gjort dette før, så fansen også har opplevd at vi har evne å snu kamper, men jeg kjenner det som trener, når det ender så det ender, så er det jo nesten ingenting som bedre. Mm. For dere snur jo kampen, og det er jo en situasjon dere har vært i mange ganger før, kanskje spesielt i 2021. Hva tenker du om det, og hva kan vi lese ut fra det som skjer når dere klarer å snu igjen? Ja, først og fremst så er det jo like kjært med slippen de lette baklengs som setter oss i den situasjonen. Allikevel så vet vi at vi er et lag i utvikling, vi er et lag som ønsker å angripe. Totalt sett over de seriekampene vi har spilt nå, så skaper vi mye sjanser. Og så vet vi setter fyr her hvis det blir 2-1. De kommer til å hjelpe oss. Og det er jo det som skjer. Og de innbytterne som kommer inn, alle hever jo laget. Så det er bare en fantastisk følelse. Mm. Du skrøt av innbytterne og bredden. I dag starter Sander Svensen på benken, kanskje litt overraskende for noen. Vi synes han leverte ganske bra i første omgang i Sandefjord spesielt. Hva vurderinger ligger bak? Er det sånn at fordi dere har fire gode der fremme, så kan dere bare starte med hvem som helst? Nei, vurdering var jo disse kampene, full stadion 16. mai, de skal for Zlatko. Så Zlatko må spille. Og så ønsket vi å beholde Lars-Jørgen og Nick ute. Så alle de foran har jo prestert bra. Så det var vurderingene der. Så visste vi også at Sander har hatt en fantastisk oppkjøring. Han har vært god lenge, og som du sier, han var god i Sandefjord også. Allikevel så har vi en gjeng så med et lag, og derfor får vi også betalt. De som sitter på benken, de er klare til å vise hva de kan, og når det trengs da, så i dag, at vi må hente inn noe. Jeg synes det er styrken. Den garderoben er styrken vår. Det er kollektiv. Mm. Kan du si litt om hvordan dere jobber for å dyrke det fram? Ja, det står vi jo spole langt tilbake i tid til Sirdalen og den biten der, og den tråden har vi jo holdt på. Og spillerne også eier jo på en måte mye dette prosjektet også, så det er de som setter på en måte også standarden hvordan de vil ha det sammen med oss. Og de er kompiser, så det er gøy, og det er sånn fotballen er ikke bare 11 mann, det er mer folk enn det. Mm. Og til slutt, nå står jeg og venter på Sondre Bjørsol, som kommer klar. Hvor viktig er sånne lokale spillere som har den tilknytningen til Viking? Det har jo vært litt skrevet om at det har blitt svekket, men hvor ser du det? Nei, jeg tror det er viktig å ha en sånn lokal profil, så lenge også vi bruker på en måte så stor satsing også i forhold til akademiet på lokale talenter, så må Viking være en plass der lokale talenter kan på en måte
bli god nok for å spille hos oss, men også gjerne bli god nok til å komme videre ut. Og så vet jo du også at hele økonomien vår er også skrudd rundt alt dette her. Så det er et stort spørsmål det du spør, men det er viktig at Viking består av også lokale spillere. Mm. Da tror jeg bare takker for tiden, og så må du nyte av kvelden og 17. mai i morgen. God 17. mai. Yes. Takk, Bjarte.